Motivasjon 1. Areal under graf. Denne figuren illustrerer nettopp det vi skal ta opp som tema her. Areal under graf. Eksempel. Areal under graf. Glamox er en norsk produsent og leverandør av belysning og varmeovner. Glamox lanserer en ny panelovn som oppfyller kravene til EU. Anta at Glamox har en kapasitet på å produsere 1000 slike panelovner per dag. Når Glamox starter produksjonen av en ny artikkel, så er det en viss treghet i produksjonen, i den forstand at det tar tid før antall panelovner som produseres per dag når den maksimale kapasiteten på Nmax, slik 1000 panelovner per dag. Anta at den daglige produksjonen går etter følgende modell. Altså antall panelovner per tid er Nmax, parentes, 1 minus en eksponensialfunksjon. Hvor T er altså tiden i antall dager etter oppstart. N av T er antall produserte per dag, T dager etter oppstart. Altså antall per dag. Nmax er bare tallet 1000, og det er produksjonskapasiteten, altså maks antall produserte panelovner per dag. Så den karen der, den er altså 1000. A-en er 0,8, og det er altså bare den koeffisienten som vi har der oppe i eksponenten. Vi lager en verditabell og plotter, det vil si tegne, n av t, funksjon n av t, for variabel t, tida mellom 0 og 10 dager. Da lager vi en verditabell sånn som dette, og velger da variabel t, og velger da verdiene som er da mellom 0 og 10, for eksempel disse verdiene her. Og deretter så regner vi ut n av t, altså de tilhørende funksjonsverdiene som vi finner her nå. Hvis du er usikker på det der, så prøv å kladde litt for deg selv på et papir. Når vi plotter den her, så plotter vi da variabelen på x-aksen og tilhørende funksjonsverdi på y-aksen. Da får vi dette resultatet. Altså n av t, det er lik den røde linja der nå. Spørsmål. Hvor mange panelovner blir produsert i løpet av de tre første dagene? Svar. Antall panelovner som blir produsert i løpet av de tre første dagene er lik det blå arealet under grafen til n av t. Altså det blå arealet, da er det dette arealet her nå. Så hvorfor er det sånn? La meg bare gi en liten kommentar. Husk også på at enheten til n av t, det er antall ovner. Skriver bare hashtag da, for antall. Per dag, det er samme som delt på dag. Og det vi da gjør, da har vi liksom den, det er den høyden her nå, så dimensjonen om du vil, vi har på y-aksen her, er antall ovner per dag. Når vi ganger det med antall dager til, så tar vi altså n av t, og så tar vi og ganger det med antall dager, sånn som det her. Da får vi at den første dimensjonen her, det er antall ovner per dag, og så ganger vi det med den tida da, en liten dt riktig nok, et differensial, det skal vi komme tilbake til etterpå, men foreløpig så kan vi bare se på det som er tid, dimensjons, når vi gjør den dimensjonsanalysen her. Så ganger vi det med tida, som er antall dager, da ser vi at vi kan stryke antall dager, og det vi står igjen med er bare antall, hashtag, som er antall, ovner totalt. Så det vi da må gjøre er å gange med den lengden der, som er tre antall dager, fordi at vi skulle se på de tre første dagene. Med andre ord, vi tar altså høyde, som er den der, antall ovner per dag, gange bredde, den der, som er antall dager, og da får vi rendyrket antall dager, antall ovner, fordi at antall dager strykes. Det er en huskeregel, det såkalt dimensjonsanalyse, som der vi forstår kanskje litt mer av hvorfor det er
dette arealet her, som er antall dager. For at n her er ikke antall dager. Det er antall ovner. Det er ikke like antall ovner det her, det er antall ovner per dag. Altså raten, hvor effektiv du er. Og hvis du skal finne totalt av hvor mange du har i løpet av de tre første dagene, så må vi gange med den tida her nå, i dette tilfellet tre dager da. Og da får vi det blå arealet her nå, og det er det som svarer på spørsmålet vårt, hvor mange panelovner som er produsert i løpet av tre dager.